Deres Majestet, kjære forsamling. På vegne av Norges Tekniske Vitenskapsakademi, Norges Forskningsråd og Det Norske Vitenskapsakademi ønsker jeg hjertelig velkommen til dette symposium. Det er et symposium eller møte i en lang rekke gjennom flere år. Vi snakker om en fin tradisjon, og Hans Majestet har gledet oss med sin tilstedeværelse på mange av disse møtene. I fjor snakket vi om forutsetninger for en forskningsbasert politikk. Hvordan sikrer vi gode kunnskapsbaserte beslutninger? I dag fokuserer vi inn på et tema hvor politikerne faktisk har fattet noen viktige beslutninger basert på hva vi vet om klimagassutslipp og effekten på klima. Dagens tema er grønn konkurransekraft og omstilling. Norge må redusere sine klimagassutslipp med minst 40% innen 2030 og bli et lavutslippssamfunn innen 2050. Hvordan kan vi redusere klimagassutslippene samtidig som Norge opprettholder høy verdiskaping og sysselsetting? Redusert verdiskaping og sysselsetting i olje og gass gir samtidig behov for endret næringsstruktur for å holde alle i arbeid. Hvordan kan dette oppnås samtidig? Temaet har vært på agendaen i flere år, og for 2 år siden kom regjeringens ekspertutvalg med sin rapport om grønn konkurransekraft. Den får vi sikkert høre mer om etterpå. Den har vært og er stadig viktig, men vi er fortsatt langt fra målet og tiden svinner. I dag har vi prøvd å samle representanter fra norsk næringsliv, forskere, politikere og bedt dem si noe om grønn konkurransekraft fra sine ståsteder. Skal vi få dette til, må alle gode krefter spille sammen. Vi trenger innovative løsninger, vi trenger kapital, og vi trenger politiske beslutninger. Og vi har også et foredrag i dag om det historiske perspektivet. Vi får først 4 foredrag, hver på 15 minutter, med mulighet til korte spørsmålsrunder. Deretter blir det en 25 minutter pause, før vi får de 2 siste foredragene etterfulgt av en paneldebatt. Vi tar sikte på en aperitif klokken 18.25 og middag klokken 18.45. Foredragsholderen i dag er først Thomas Hahn, som er professor ved Stockholm Resilience Center. Han har en PhD fra Sveriges landbruksuniversitet og har publisert en rekke artikler om økonomi knyttet til økosystemtjenester. Thomas Hahns forskning er knyttet til hvordan man kan utnytte landbruksareal og økosystemer, slik at næringsbehovet for den globale befolkningen er dekket, samtidig som biodiversitet og langsiktig yteevne opprettholdes, og slik at innsatsfaktorene er fornybare og under kontroll, altså bærekraftige. Dette er et bredt tema som omfatter både naturvitenskap, samfunnsfag, kultur og økonomi, så hans tema er grønn konkurransekraft i et bærekraftperspektiv. Neste ut er Gry Rode Nordhus, som er kommunikasjonsdirektør i Siemens Norge og Norden. Hun har en mastergrad fra BI og har lang erfaring som kommunikasjonsrådgiver for en rekke firmaer. Hun skal snakke om grønn konkurransekraft i et industriperspektiv. Så kommer Bjørn K. Haugland, som er bærekraftdirektør i DNV GL. Han har en mastergrad fra Trondheim og er også utdannet fra International Institute for Management Development. Han er særlig opptatt av bærekraftig utvikling i et teknologisk perspektiv. Så hans tema vil da være grønn konkurransekraft i et teknologisk perspektiv. Idar Kreutzer er administrerende direktør i Finans Norge. Han er utdannet siviløkonom fra Norges Handelshøyskole. Han har vært konsernsjef i Storebrand og hatt en rekke ledende stillinger og styreverv i norsk næringsliv. Han var leder av regjeringens utvalg om grønn konkurransekraft, og hans tema er grønn konkurransekraft i et finansnæringsperspektiv. Så har vi en pause,
Og så får vi Jon Arne Røttingen, som er administrerende direktør i Norges forskningsråd. Han er utdannet lege og var tidligere direktør for smittevern, miljø og helse ved Folkehelseinstituttet. Og før det var han direktør for Nasjonalt kunnskapssenter for helsetjenesten. Han er også professor 2 i global helse ved Harvard T.H. Chan School of Public Health. Hans tema skal være forskningens bidrag til å stimulere grønn konkurransekraft. Og til slutt av innlederne får vi høre Ola Grytten, som er professor i økonomisk historie ved Norges Handelshøyskole, hvor han også tok sin doktorgrad. Hans viktigste forskningsfelt er historisk perspektiv på makroøkonomi, finans, entreprenørskap og arbeidsmarked. Hans tema vil være grønn konkurransekraft i et økonomisk historisk perspektiv. Så får vi en paneldebatt som ledes av presidenten i Norges tekniske vitenskapsakademi, Torbjørn Digernes. Og vi har der i paneldebatten fått med oss to politikere. Det er Espen Barth Eide fra Arbeiderpartiet og Per Espen Stoknes fra Miljøpartiet De Grønne. Ellers deltar Bjørn Haugland, Idar Kreutzer og Jon Arne Røttingen. Og da har jeg den glede først å gi ordet til Thomas Hahn, professor Thomas Hahn. Vær så god. Takk.